Bonjour, c'est servi. Får Sätterås spille bra. Så det jo kanskje stoppet problemet til Arsenal mindre enn mange trodde. Kolo Touré har jo vikarier, eller spilt, får vi heller si, til toppkarakter tidligere i sesongen. Fint igjen av Pires, stopper den. Thierry Henry kommer mot Rigott. Slår en tidlig mot Kanu, Pires!